Flere tarantler knuste drømmene til en stakkars T-rex. Hun kunne ha spilt en sang med bare 4 toner, men nei! Han gjør et stort nummer av at jeg har sviktet han, når det var han som har sviktet meg. Skjønner du hva jeg mener? Nei, Darren. Jeg skjønner absolutt ingenting av de enkle greiene du har forklart meg 8 ganger allerede! Ok, la meg ta det fra begynnelsen. Alt han hadde drømt å gjøre var å flytte et fat. Kan jeg sammenlignes med å slåss med en T-rex som står over meg, som dette? Men i stedet er han opptatt med ditt og datt og rett og galt. Hentene mine er ikke like. I stedet for å innse at sannheten er at en dinosaur med 4 fingre ikke kan spille piano, ser dette ut som musikk, synes du? Uansett, det jeg prøver å si er at han sviktet meg! Og det er ikke første gang det har skjedd, da jeg var 6 år. Kan du høre det? Hvor deilig det er når du ikke roper! Greit, jeg sier det bare en gang. Hvis du har et problem med Gumball, så ordner du det med Gumball. Fordi dette er så mye jeg bryr meg. Du har rett. Jeg drar og snakker med han med en gang. Nei, jeg mente jeg sier at vi har handlet. Dette kan ta tid. Du, jeg vil bare si at jeg er lei meg. Jeg skulle ha stilt opp for deg, og jeg håper at du kan tilgi meg. Ok, jeg tilgir deg. Synes du ikke at du også skal si unnskyld? Du sier unnskyld? Ferdig med det. Jeg kommer ikke til å si unnskyld bare for at du skal føle deg mindre skyldig. Det var du som sviktet meg. Åh, det var ikke å svikte deg. Men dette her. Si unnskyld. Aldri! Si unnskyld! Hjelp, pappa! Pappa! Veldig bra. Si unnskyld. Er det alt du har igjen å bære? Si unnskyld. Ja, aldri. Dette er din siste sjanse. David! Hjelp meg! Si unnskyld. Unnskyld.